Hei og velkommen til en helt ny video hos Daily Vloggers TV. Mitt navn Thomas, og i denne videoen skal vi snakke om fem forskjellige ting som irriterer meg i spillet The Sims. Både 1, 2, 3, og i nærmere fremtid snart 4. Det første spørsmålet dere gjerne lurer på er, Thomas, hvem er du? Mitt navn altså Thomas, jeg driver en kanal på YouTube som heter Mr. Lee Films, og grunnen til at jeg er på denne kanalen akkurat nå, og grunnen til at du ser på denne videoen her, er fordi Daily Vloggers TV, jentene på kanalen, har bestemt at hver eneste søndag så skal det være en surprise søndag, hvor en ny person skal lage en video på denne kanalen, alt etter hvilken uke det er og hvilken tema det er. Som sagt, denne ukens tema er gaming, eller spilling, eller spilling, eller hvordan du har lyst til å si det. Og da tenkte jeg å ta for meg akkurat hva som irriterer meg med Sims. De gjør aldri det vi vil. De dør her og der. De klager på ditt og datt. Plutselig så brenner huset deres ned. Det er umulig å tilfredsstille disse simmerne. Men jeg har altså plukket ut fem ting som jeg synes personlig er sykt og helt grusomt forferdelig. Ikke kjekt i det hele tatt. Irriterende med Sims-serien. Det første punktet på listen min er altså, du vet, det er gangene du spiller Sims. Du har en familie, det er altså unger i denne familien, og den ene ungen, eller gjerne flere, skal opp på skolen. De skal opp klokka 7. Alarmklokka ringer klokka 7, og simmerne gjør seg klar til å gå på skolen. Men i stedet for å gå og spise frokost som hvert annet vanlig menneske gjerne gjør, så bestemmer de seg for å springe rett ut i hagen og hoppe rundt omkring som en gal mann. Jeg har brukt hele kvelden mens jeg lå og sove på planlagt morgenrutinen deres, at de skal gå inn på kjøkkenet, de skal spise, de skal gå på badet og gjøre tingene sine der, og så skal de kle på seg, så skal de gå ut. Men nei da, de har lyst til å avbryte hele den planlagte rutinen min i dag, for å gå ut og leke i gresset, eller hoppe hoppetau, eller gjøre et eller annet andre random ting som de finner på å gjøre. En annen ting som irriterer meg litt med Sims er, se at du har en familie. Du har to foreldre, de har nettopp fått en unge. De to foreldrene skal ut på fest, eller de skal ut på et sosialt arrangement, ut og treffe venner. Gjør et eller annet sosialt, i hvert fall gå ut av huset i det minste. Den første meldingen som popper på skjermen er, sorry Mac, men du kan ikke la barnet ditt ligge i huset ditt. Så enten så ringer du til en barnevakt, eller så blir du hjemme. Ettersom jeg ikke har lyst til å nekte simmerne mine for å gjøre noe sosialt, så ringer jo jeg selvfølgelig barnevakten. Barnevakten kommer, og foreldrene stikker. Det som irriterer meg med dette, er at det første barnevakten gjør, er nemlig det. Ingenting. Barnevakterne gjør ingenting i Sims. De går inn, henter ungen, plukker han opp, gjerne holder han litt. Hei, se på meg, en barnevakt. De gjør ingenting. Plutselig begynner ungen å grine for han vil ha mat, eller fordi han har bæsjet på seg, eller hva du vil si. Gjør barnevakten noe med det? Nei. Vet du hva? Barnevakten har en løsning på alle sine problemer, og det er å plukke opp babyen og legge han i krybben sin. Problem solved! En annen ting som irriterer meg med Sims er at hver gang de må på toalettet eller må bruke baderommet, så går blærebaren deres ned, som de kaller det så fancy. To timer før de faktisk må på do, så kommer den notification opp i hjørnet at nå må jeg på do. De begynner å gjøre seg klar for å gå på do og gå bort til toalettet, men plutselig, midt i alt dette her, så finner de på, neida du, jeg fant på en skikkelig kul idé! Vet du hva vi gjør? Men leser en bok, så de plukker opp en bok, de. Sett seg ned i sofaen, fortsatt med de pissegreiene som driver å blinke opp i hjørnet. Nei, jeg skal bare lese boka mi, En ny side, skikkelig underholdende, jeg liker denne boka. Herregud, så interessant! Og hva er altså det neste de gjør? De reiser seg opp, legger boka fra seg, og så pisser de på gulvet. Bare fordi de absolutt skulle lese enda et kapittel i favorittboka si. Et annet problem simmerne konstant har, er at de har ingen konsept av at det går faktisk an å gå rundt ting, eller over ting, eller under ting. Se at de skal opp i en seng. Hva er det de gjør? Jo, det er dobbelt seng. Du har suttet senga inntil veggen fordi du tenkte at det er så kult ut i det rommet der. Det er to stykker som skal opp i denne senga. Ene parten legger seg på høyre sida, og andre parten som skal opp i venstre sida. Går bort til kanten av senga, og bare står der og kikker på den. Jeg skjønner ikke hvorfor det skal være så voldsomt vanskelig og faktisk bare gå over sengkanten og krype seg vei oppi der. Ser de virkelig så høyt på seg selv at de faktisk må fysisk gå på sidekanten og sette seg ned
for så å vri seg selv opp I senga. Den aller siste tingen som irriterer meg med Sims, som gjerne også den mest irriterende tingen, en slags variant av den jeg nettopp fortalte, men med en liten vri. La oss se for oss dette scenariet her. Simen Bob skal gå ut en dør. Han på vei ut dørkarmen, men vips, oisann, han ser et lamp på bakken. Det en mobiltelefon. Hva skal han gjøre? Han freaker helt ut. Hvordan skal jeg komme meg ut av denne situasjonen? Jeg har lyst til å gå ut døra, men jeg kan ikke komme meg ut døra. For det en mobiltelefon I veien. Han sitter fast inn på rommet, fordi det ligger en mobiltelefon på bakken. Det muligens det mest irriterende situasjonen du kan komme opp I Sims. Hvis en unge som har lagt en bok foran en dør, eller en bok foran en seng, en telefon foran en stol, et eller annet foran et eller annet annet. Det eneste du kan gjøre å flytte denne tingen, men det tar tid, sant? Se at du skal på jobb. Jeg har ikke tid til dette. Så til det sier jeg bare Maxis. For Sims 4 så bør dere fikse noe her, altså. Jeg begynner å bli rimelig lei av alle disse feilene I Sims. Og dere sier gjerne, Thomas, Sims et spill der en simulator av virkeligheten og av og til kommer det hindringer. Det en metafor for at hindringer kommer I livet hver eneste dag, og du må overkomme disse hindringene på spektakulære måter og flytte objekter og gjøre masse magiske ting. Til dere som sier det, så kan jeg bare si en ting. Ikke I mitt Sims-spill. Vær så snill. Jeg ber dere. Så uansett, folkens, det var mine fem ting som irriterte meg mest med Sims. Har dere noen andre situasjoner som dere synes spesielt irriterende? Legg igjen en kommentar I den gode gamle kommentarboksen. Hvis dere vil finne ut mer om min kanal, så det bare til å klikke på linken I description-boksen. Eller å søke på Mr. Lee Films på YouTube. Husk å gi denne videoen en tommel opp hvis du likte den. Og abonner på Daily Vloggers TV for nye videoer hver eneste dag. Mitt navn Thomas. Dette har vært Surprise Sunday, og vi snakkes neste gang.